appear to be the perfect family. Jeg eksporterer alle OLO-objektene med kommandolinjen, slik at de blir tilgjengelige for internettinformasjon. But sometimes appearances can be deceiving. Pappa, hvorfor bruker du alltid .net? Hva mener du? Ja, finnes det ikke noen andre utviklingsplattformer? Nå tror jeg du skal legge deg og sove. As a young boy discovers a new world unfolding. Se så deilig, robust, sikkert, portabelt og skalerbart det er. Hei, du. Hva gjør dere? Han må kose oss med en porno. Ja, du drømmer ikke med Java. Åpne kildekoden. Nei. Nei, det er fint. For being young is all about experimenting. Hva er det du holder på med der inne? Ikke noe. Hallo? Ja, jeg er snart ferdig, far. God jul. But a secret can't stay a secret forever. Far. Mor, jeg må fortelle deg noe. Jeg bruker Java. Hva helvete er det du sier? Vi bruker et programmeringsspråk som ikke bare fungerer i Windows. Det er feil! Portabilitet har aldri vært en prioritering for Microsoft, det vet du selv, far. Ministeren er et monster! Microsoft gir oss nettbaserte applikasjoner som deler informasjon med andre applikasjoner via webtjenere. Det gjør oss faktisk i stand til å sende XML-meldinger! Vi har solgt! Vi har solgt! Skal man ikke kunne gjøre selvstendige valg ut fra egne behov? But sometimes the truth comes with a terrible price. Kanskje du har rett, far. Kanskje .net er bedre enn Java. Den er det enkleste av å låne Microsoft velge. Java er mye bedre. Du kan gjøre finjusteringer og balanseringer som ikke kan gjøres med Microsoft. Java er fremtiden. Imagine me and you, I do. From the acclaimed director of Javatar and .net. Starring Eddie Larrison, Scarlett Johansson, two-time Golden Duke winner William Windows, a compelling performance by Mona Lisa Hardrive, and introducing Lenny Linux. Java forever.